Velkommen til Bangladesh. Bangladesh er et av de landene i verden som blir hardest rammet av klimaendringer. Vi er fire konfirmanter fra Skien som har vært i Bangladesh for å se hva klimaendringene fører til i dette fattige landet. Bangladesh er et av verdens fattigste land og ligger i et område som er svært sårbart for klimaendringer. De siste årene har flommene vært større og sterkere enn normalt. Asha, som vi ble kjent med, fortalte om den store flommen i fjor. Da mistet hundretusenvis av mennesker hjemmene sine. Asha bor på en sandøy midt ute på den store elva Brahmaputra. Her er det ikke helt trygt å bo. For når det kommer mye vann i elva, borer vann seg inn i sanda. Det fører til erosjon, og store biter av øya faller ut i elva. Det blir jo mindre ting av huset på her, da. Så folk må flytte huset. For til slutt så forsvinner hele jorda under huset ned i vannet. Så nå har vi holdt på å hjelpe en familie å flytte huset sitt lenger inn på øya. Så vi slipper å våkne midt i vannet neste morgen. কিভাবে থাকবো কিভাবে খাওয়ার কষ্ট জায়গা জমি সব নদীতে গেতাইছে তো আগের চেয়ে খুবই কষ্ট আমাদের কষ্ট লাগতেছে যে আমরা একসাথে থাকছি এখন তার সাথে দেখা হয় না না হয় অনেক দূরে আমরা হয়তো কিছু খাবার পাইতেছি হারা খাবার পাইতেছি না কি খুবই কষ্ট লাগে বো পা না হার দে ট্রু আর লিট লিট স্লিসম টু টিডার når du må flytte huset ditt kanskje flere ganger i løpet av livet. I hvert fall hvis du bor nærme, og plutselig så er det bare en meter igjen til elva. Jeg er glad jeg ikke bærte veggen på mitt eget rom. Det har vært tungt. Da vi hadde vært med på å flytte hus, dro vi på besøk til Asha. Hun tok med seg jentene for å prøve klær. Kamis. Kamis. Ja, det heter da kamis. Nå viser Asha hvordan sjalet skal være. Da jentene hadde prøvd den lokale kleskikken, kunne ikke vi gutta være dårligere. Selv om det betydde at de måtte ta på oss gutteskjørt, som kalles longi. Nå lager vi en slags shorts, eller nesten bestemortruse. Det var andre måter å bruke longien på, så slipper det å være kjørt. Etter vi hadde prøvd klær og prøvd å danse til Bangla-musikk, ville ungdommene vise oss hvor høyt vannet sto under den store flommen i fjor. How high was it? Here? No. Here? Yeah. I fjor var flommen på en hel meter, og risåkrene var umulig å høste, fordi hvis det er en meter vann over, så er det jo helt umulig å gå der. Og da må man nesten svømme for å hente ris. Heldigvis var det ikke så mye vann da vi var i Bangladesh. En global oppvarming fører til at isbreen i Himalaya smelter, og det blir flere og sterkere flommer i Bangladesh. Det er de som har minst som rammes mest. Derfor støtter Kirkens Nødhjelp tiltak som hjelper fattige mennesker å beskytte seg mot klimakonsekvensene. Vi fikk være med på et prosjekt hvor ungdommene plantet trær rundt tusenet av folk. Med trær som binder jorda blir det tryggere å bo på Sandøya, selv om flommene kommer. Nå skal vi grave klart et hull,
for å plante tre. Et tre som skal holde fast jorda, så når det blir mye vann og flom, at ikke alle skal bli med flommen, sånn som den erosjonen vi har sett. More water. Is it okay? Good. Det var gøy å hjelpe til og passe på at huset deres kan bli stående. Fordi å plante tre er jo ikke så mye jobb i forhold til hvor mye det kan hjelpe. Etter noen dager på Sandøya, sammen med Asha og de andre ungdommene, måtte vi reise. Det er de fattigste menneskene som blir hardest rammet av klimaendringene. Nå skal vi teste hvem av dere, og for de verste konsekvensene. Lykke til!